Skal jeg begynne? Ja. Hallo dere, og velkommen tilbake til en ny julevideo her på vår kanal. I dag så skal vi ha en veldig etterspurt. Jeg klarer ikke å si etterspurt. I dag skal vi ha en veldig etterspurt video, nemlig hva du kan ønske deg til jul. Vi har fått så mange spørsmål om det her, og vi tenkte derfor at det hadde vært fint å lage en video på det, så vi kan hjelpe dere litt. Ja, for det er veldig vanskelig å vite hva du skal ønske deg til jul, i hvert fall når folk spør deg, så får jeg i hvert fall alltid hjerneteppe, så... Ja, husk alltid skrive ned det du ønsker deg som du kommer på, så du ikke glemmer det igjen. Ja, skriv ned med en gang du kommer på alt, og det skal jeg ha hatt, eller med en gang du ser noe fint, altså. Ja, og så prøver vi forresten ikke å liksom såre noen da, for at de ikke kan ønske seg så dyre ting, eller vi prøver ikke å... Nei, men altså... Poenget vårt er ikke at dere må få dyre julegaver. Nei. Altså, vi prøver bare å gi dere tips til hva dere kan ønske dere. Ja, og så ikke bli sure for at vi sier det vi sier, for... Vi bare prøver å hjelpe, ja. Bare ikke ta dere nær av sånne små ting. Ja. Ok. Ja, da kan vi egentlig bare starte. Og den første tingen du kan ønske deg er klær, fordi veldig mange jenter er... eller gutter også, er opptatt av klær, og det er vel, ja, du kan ikke ønske deg bare klær, liksom, for det er veldig vanskelig for de som skal kjøpe gaver til deg. Ja, men ikke skriv klær på ønskelista di, fordi det er veldig vanskelig å vite om du ønsker deg t-skjorte eller genser. Prøv å skrive litt mer konkret av hva du ønsker deg. Ja, du kan jo dra på kjøpesenteret og finne, du kan gjøre det veldig konkret, da. Du kan finne akkurat den t-skjorta. Du kan liksom prøve å finne størrelsen. Ja, finne størrelsen, så skriver du den og den t-skjorta, eller du kan ta bilder av det. Og så hvilken butikk, og hvilken størrelse, og alt sånt. Og så finner du akkurat det du ønsker deg, så får du akkurat det du ønsker deg, fordi det er jo det du vil. Ja. Ja. En annen ting du kan ønske deg til jul er parfyme, for noen parfymer er litt... De kan være litt dyre. Og så er det litt kjipt å bruke penger på selv. Ja, så jeg har faktisk ønsket meg parfyme i år. Ja. Hørt det? Ja. Det har jeg pratet om en del da. Ja. Men ja, jeg ønsker meg å få den parfymen i år, og jeg håper virkelig jeg får den. Nei, det kan jeg ikke si om jeg sa det, det er ikke noe viktig. Men i hvert fall parfymen er veldig lett å ønske seg, fordi du kan ønske deg akkurat den parfymen, og de vet akkurat hva du skal kjøpe. Så det er lett både for deg og for den som skal kjøpe gaver til deg. Ja. Og fordi da vet de at du får noe du ønsker deg. Har du ler av det? Jeg bare... Ja. Du kan også ønske deg ulike abonnementer, for eksempel på Netflix eller Spotify. Eller på yndlingsbladet ditt, eller hva enn du vil abonnere på. Det er også veldig lett å si til folk, liksom, for da vet de akkurat hva de skal kjøpe til deg. Og så kan du liksom si det til alle, uansett om det er en venninne eller besteforeldre dine, fordi du kan, abonnement kan du liksom styre etter hvor lenge du har, og derfor hvor dyrt det er. Hæ? Det er ikke sånn at... Ja, men tenk da hvis bestevennene kjøper bladabonnement, og mamma og pappa din gjør det liksom på samme blad. Ja, men det var ikke det jeg mente, men da... Sine venninnegaver er ikke like dyrt som det du får av besteforeldrene dine. Nei. I hvert fall vanligvis. Så da kan besteforeldrene dine, hvis de vil kjøpe abonnement til deg, så kan de kjøpe et år. Men hvis venninna de vil det, så kan de kjøpe i 3 måneder. Hva faen? Ja, men hvem som helst kan kjøpe abonnement til deg, fordi det er ikke liksom veldig dyrt eller veldig billig, det er... Kan du slutte å søle meg til henne? Greit. Jeg skjønner ikke helt hva hun mener her, men jeg håper det er noen andre som gjør det, så dere fikk litt nytte av svaret hennes. Ja. Greit. Da... Neste punkt. Du kan også ønske deg sminke, fordi... Ja, det er også veldig... Du kan også si veldig konkret hva slags sminkeprodukt du ønsker deg. Eller hva slags farge, da. Og hvis det er noe sånn dyr sminke du ønsker deg, så er det litt kjipt å kjøpe selv. Det var kjipt for meg å kjøpe Anastasia Glow Kit, fordi... Det var ikke kjipt. Det var helt i lykkerhus. Ja, men altså, det var dyrt, da. Men altså, det var verdt pengene, men... Ja, det er lettere å ønske deg det til jul, fordi da... I hvert fall hvis du pleier å få dårlig samvittighet til å kjøpe ting selv, så er det mye gøyere å få det til jul. Ja. Og det er også lurt å ønske seg sånne ting som du bruker opp, sånn...
foundationen din eller ansiktsvasken din som du alltid bruker opp, så er det lurt å ønske deg et par sånne så du liksom har det på lager da. Ja, det er jo skikkelig dårlig din. Jeg bruker opp, jeg bruker samme produkter liksom hele tiden, og jeg klarer ikke å bruke noe annet. Og så bruker jeg det opp, og så bor vi her på et fjell, og vi får ikke tak i ting. Vi bor så langt unna nærmeste siviliserte sted, og nærmeste sted det går an å kjøpe noe. Det høres ut som vi bor i Ødemarka. Ja, men vi gjør jo det. Så hvis du bruker en foundation igjen, så er det ikke noe sted å få tak i en ny. Da må du bestille i posten, og det er styr å bestille i posten. Ja, ja. Det er det går. Bestille i posten. Bestille på nett, vet du. Oi, jeg tror ikke det er som vil bakke meg. En annen ting du kan ønske deg er sånne ting som ski, eller staver, eller hjelm, eller skøyter, eller sånn... Vintersko! Ja, det var ikke i samme kategori, men... Ja, men det er jo akkurat... Ja, men... Eller sånn bobleklær, eller... Utesko, ja, og alle sånne ting, som er litt dyre, men er ganske dyre egentlig. Og derfor er det kjipt å kjøpe selv. Og så trenger du det jo på den tiden her av året. Og familien blir sikkert bare glad hvis du ønsker deg det til jul. Ja, fordi de hadde sikkert tenkt å kjøpe seg til deg. Uansett. Altså, nå må jeg føle at denne videoen her kommer til å provosere så mange mennesker. Ja, eller gjøre folk lei seg. Det er ikke det vi prøver på, vi bare prøver å hjelpe dere, for det er faktisk helt sjukt mange som har spurt om det. Ja, det er sånn, det er det. Det er sikkert 50 daglig. Ja. En annen ting du kan ønske deg er sånn ørepropper. Jeg ødelegger alltid ørepropper mine, og headset og alt, så hvis du er sånn som meg, ønsker deg ørepropper. Ja, hvis du er sånn som meg, og bruker de vanlige ørepropper som følger med, som ikke blir ødelagt, så trenger du ikke det. Men sånn lader og alt det der er jo... Ja, lader og sånn, det er lurt å ønske seg egentlig. Eller sånn, det finnes jo sånne lange ladere, hvis du synes at de korte er upraktiske. Så kan du ønske deg det. Ja, men altså, det er deilig å bare ligge i senga, så har du lader som bare kan... Som bare er så lang da, at du bare kan ligge i senga uten å strekke deg. Ja, jeg hater at nå liksom må ha mobilen der, fordi laderen ikke... Ja, det irriterer meg så ekstremt. Ja, det må man jo med lange ladere også, men når man holder sånn, så er den laderen der bare... Det gjør det vanskelig å være på mobilen. Da er det bare å ha den. Jeg tror jeg skjønte det. Ja, men i hvert fall sånne ting er også lurt å ønske deg. Eller så kan du ønske deg sånne skikkelig dyre ting da. Folk pleier jo, hvis du trenger en ny mobil, så er det mange som ønsker deg til jul. Ja, eller MacBook da. Men hvis du fikk en mobil for ett år siden, så ikke ønsket deg det. Jeg har hatt min mobil i 3 år snart, og det er en iPhone 5S. Ja. Og den har holdt til noe, så pass på mobilen. De holder i sånn... I hvert fall 4 år, så bare ikke... Jeg blir så irritert når folk har en helt perfekt mobil, og så skal de ha ny mobil, liksom. Ja, eller at de fikk sånn iPhone 6S for noen måneder siden, og nå kom iPhone 7, og så må de ha den nå. Det var det jeg mente. Ja. Det er så irriterende, jeg har bare lyst til å... Ja, det er det. Og så er det mange foreldre også, som gjør det, og så har liksom... 8-åringen dem, så har en iPhone 6, fordi de skulle få seg iPhone 7. Fordi de liksom arver det videre. Eller, ikke noe imot deg hvis du gjør det, altså, men... Nei, nei, men det er bare sånn... Ja, du skal jo få bruke pengene dine på hva du vil, men... Foreldrene mine hadde ikke latt meg få det, hvertfall. Jeg hadde jo ikke mobil før. Vi fikk jo ikke mobil. Det er bare sånn 2 år siden jeg fikk mobil. Det er ikke noe lenge siden det hele tatt. Eller, 3 år, kanskje. Ikke. Ingen bryr seg. Samme det. Hvis du trenger en mobil og har hatt den i 5 år, så kan du ønske deg til jul. Men dere får ikke lov til å ønske dere en mobil hvis dere bare har hatt den i 4 måneder, ok? Nei. Greit. Vi bare tuller. Ja, ønske deg det du vil. En annen ting du kan ønske deg er ting til rommet ditt. Det husker jeg ønsket meg veldig mye før, fordi da... Ja, jeg så i IKEA-katalogen hele tiden fordi jeg hadde så lyst på finere rom. Så sånn LED-lys, eller gardiner, eller du høres ut som det er skikkelig kjedelig å ønske deg, da. Planter, da, det er morsomt. Ja. Men ja, det er veldig... Jeg ble i hvert fall veldig glad for det. Eller jeg ble det når jeg fikk det til jul. Ja, ja. Jeg fikk også skikkelig masse interiørt inn til det første. Det var alt for denne YouTube-videoen her. Jeg håper du likte videoen. Husk å gi videoen en tommel opp. Og abonner på kanalen vår for å få med deg enda flere julevideoer som kommer. Hver en slag, helt frem til 24. desember. Hvor ler du? Du sa så rart. Kommenter under hva du ønsker deg til jul, så
dere kan hjelpe hverandre. Så hvis du trenger litt flere tips, hvis du ikke fikk nok tips av oss, så kan du bare bla under, og så er det sikkert noen andre som har skrevet, så kan du få hjelp av dem. Så hjelp hverandre, folkens. Vi ses i morgen igjen. Håper du likte videoen. Ha det! Ha det!